Jeg synes kjernekraft er utrolig fascinerende fordi vi er opplært til å tro at dette er kjempeskummelt og farlig. Så viser det seg når du går inn, ser på tallene, ser på fysikken, at det finnes ingen annen sikrere måte å produsere energi på enn med kjernekraft. Til en vannkraft er farligere, mye farligere enn kjernekraft. Ta mange flere liv. Vi er på vei inn i en tid hvor datamaskiner gjør mer og mer av vår jobb. Og vår jobb er jo å tenke, vår jobb er å resonere og finne frem til ting. Og hvordan kan datamaskiner hjelpe oss med det? For det første så må vi representere kunnskap i en maskin, og så må vi kunne trekke ut ny kunnskap fra den kunnskapen som er representert. Og vi forsker på hvordan dette kan gjøres, og hvordan det kan gjøres mer effektivt. For det at når man arbeider med helt nye metoder, så får man mye mer presise svar, større mengder data, og vi opplever at den datamengden vi da får, gir oss helt overraskende svar. Og i de svarene så ligger der et grunnlag for helt nye spørsmål som vi kan stille. Og de studentene som jeg har rundt her nå, de sitter og bygger denne satellitten, som vi da skal skyte opp i 2014. Dette her har helt innovative løsninger, dette er nåleprobene. Og med de så vil vi være i stand til å observere hva som er egentlig årsaken til GPS-forstyrrelsen. Det fine med studentene, det som gjør forskningsmiljøet så godt, er at studentene de er friere i tankegangen, og de er ikke bundet av de tradisjonelle tenkningen. Og det er et veldig godt eksempel på det. Forskning, det er å legge puslespill, men vi designer brikkene selv. Så først designer vi brikkene, så ser vi hvor vi kan legge dem. Og etter hvert så avtegner det seg et bilde som er overraskende og annerledes enn det du først hadde trodd. Å være forsker er jo mer enn bare en jobb. Det er jo også, det må være hobbyen din for at du skal kunne holde på med det. Du må virkelig brenne for å gjøre det. Og sånn er det også for meg, og jeg føler meg utrolig heldig som får lov til å virkelig fordype meg så langt ned i noe som jeg får mulighet til her på Universitetet i Oslo. Som forskere så arbeider vi i grenselandet mot det ukjente. Og det er en viktig drivkraft for oss at den kunnskapen vi etablerer kan komme samfunnet til nytte. Og vi ønsker å vite hva som er sant om den verden vi lever i. Og den verden vi lever i er full av datamaskiner, av dataprogrammer, av søketeknologier og av teknologi som er på grensen av så avansert at vi ikke forstår det. Samfunnet trenger forståelse av disse mekanismene og hva de kan gjøre og hva de ikke kan gjøre.